stor fare for at fregatten KNM Helge Ingstad kan skli ut på dypere vann, opplyser Forsvaret i ettermiddag. Sjefen for Sjøforsvaret avviser at fregatten var ute på ubåtjakt da ulykken skjedde. Ingenting som tilsier at det skulle være et sånt oppdrag, nei. Presset mot den britiske statsministeren Theresa May øker. Flere og flere ønsker å kaste henne, og et mistillitsforslag kan komme over helgen. Vi har blitt flinkere til å levere inn tomflasker, og noen tjener millioner på panten. Det blir et følelsesladet comeback for Therese Johaug i det første rennet etter dopingdommen. Hun knuste konkurrentene på Beitostølen. Vi ønsker god kveld og velkommen til Dagsrevyen fredag. Det er stor fare for at fregatten KNM Helge Ingstad kan gli ut på dypere vann, det opplyste Forsvaret i ettermiddag. Disse bildene er fra noen dager siden, men nå er det ikke trygt å jobbe med festene som holder skipet fast til land. Samtidig kommer det nye opplysninger i saken. I dag skriver Bergens Tidende at det var amerikansk personell ombord på fregatten da ulykken skjedde. Ifølge avisen er det ingen som vil si hvem de var eller hva de gjorde ombord, men rollen deres blir nå etterforsket. Det har vært mange spekulasjoner om hvordan denne ulykken kunne skje. Nå avviser sjefen for Sjøforsvaret at fregatten var involvert i en militær operasjon like før den kolliderte med tankskipet Sola. Det er gått 8 dager siden marinens stolthet havnet her. 8 dager i kriseberedskap for Sjøforsvaret. 8 dager uten svar på hvorfor det skjedde. Har du en formening om hva som gikk galt? Vi har valgt først å sørge for at politiets etterforskning og Statens havarikommisjon får tilgang på alle data og alt personell de trenger for å gjøre jobben. Så har jeg nedsatt en intern undersøkelse. For med Sjøforsvarets øyne gå inn i den samme problemstillingen og gjøre de funnene tilgjengelig for både politi og havarikommisjonen. Skal vi tro på det at ledelsen i Sjøforsvaret ikke har diskutert seg mellom hva som kan ha skjedd, at man har noen teorier i hvert fall om hva som kan ha skjedd? Vi som alle andre følger med og tenker. Men så har vi så mye erfaring fra operasjoner og andre steder hvor situasjoner er dynamiske, at den første informasjonen du får, den er i beste fall ukomplett, og det er veldig fort og gjort å gjøre slutninger. Derfor er det viktig at vi skaffer oss så komplett bilde som mulig før vi trekker noen konklusjoner. Stensønes kan heller ikke svare sikkert på om det foregikk navigasjonstrening på broen. Men han avviser spekulasjoner om at fregatten var på ubåtjakt før kollisjonen. Det er ingenting som tilsier at det skulle være et sånt oppdrag, nei. Det var satt av tid til navigasjonstrening. Det er normalt at det settes av tid til navigasjonstrening, men det er en tid tilgjengelig for skipsjefen. Vet du hvor mange som var på broen? Nei. Forstår du at informasjonsbehovet er stort der ute? Ja, det er tydelig. Og jeg forstår det informasjonsbehovet, men samtidig så vet jeg at å gjøre vurderinger basert på deler av informasjon, det kan ofte lede til enten falske eller skjeve konklusjoner. Hva gjør dette med Norges forsvarsevne? Det er ikke tvil om at det reduserer vår evne når vi mister 1 av 5 fregatter. Og så er det vår intensjon nå da, å legge en plan sånn at de konsekvensene er minst mulig ved at vi for eksempel kan seile de andre skrogene mer fordi vi har det samme antall besetninger. Når du ser en fregatt ligge på bunnen av en fjord, hva gjør det med deg? Ja, det gjør et forferdelig inntrykk. Det er selvfølgelig skikkelig vondt å se. Å miste et fregattskrog, det gjør et kraftig inntrykk på en marineoffiser. Her i Stortinget tårner spørsmålet seg nå opp. Hva skjedde med fregatten, og hva er konsekvensene? Kommende tirsdag må forsvarssjefen og forsvarsministeren møte hos utenriks- og forsvarskomiteen. Disse prosessene kan jo bli langsomme, og derom gjøres, synes jeg, at offentligheten og Stortinget får en god orientering om hva som har skjedd ganske fort, og at Forsvaret er veldig åpne om hva som de tror selv har skjedd. Jeg vet faktisk ikke mer enn jeg kan si offentlig, rett og slett for at det er havarikommisjonen som skal ta seg av hendelsesforløpet. Men vi kan si noe om hva konsekvenser det her får, og vi kan si noe mer om hvordan vi kompenserer for operativ evne. Det stiller jeg meg veldig uforstående til, at forsvarsministeren ikke har fått en første orientering i hvert fall om hva det er som har skjedd,
og at han ikke selv har tatt initiativ til det, synes jeg også var litt rart. Men nå får vi se hvordan dette forløper i tiden i dagene som kommer, men det er veldig viktig at vi får full klarhet i hva som har skjedd. Bør ikke du som forsvarsminister være fullt oppdatert når en fregatt til 4 milliarder kroner forliser i norsk skjærgård? Her prøver Kolberg å slå billig mynt. Som sagt, av rettssikkerhetsgrunner så er det viktig at vi lar Havarikommisjonen gjøre den jobben de skal gjøre. Jeg er holdt informert om det jeg trenger å holde seg informert om, men akkurat skyldspørsmål og hennes forløp, det er det Havarikommisjonen som tar seg. Så til brexit-kaoset i Storbritannia. Presset mot statsminister Theresa May øker. Stadig flere i eget parti vil sparke henne, og til nå har over 20 parlamentsmedlemmer stilt seg bak et mistillitsforslag mot May. Dersom de klarer å samle 48 underskrifter, kan hun være ferdig. Og hvor sannsynlig er det at hun må gå, Øyvind Nyborg? Ja, den sannsynligheten er ganske stor, og du nevner tallet rundt 20. Tallet kan være enda høyere, fordi det er nok mange også som leverer disse brevene anonymt, som er akkurat like forbannet på meg som de som har stått frem offentlig med dette. Og den dagen startet altså med at parlamentsmedlemmene ble bedt om å holde seg i London i dag. Hva sier dette om situasjonen? Ja, det sier noe om hvor alvorlig denne saken er. Det er krise for regjeringen, men det er selvfølgelig også en alvorlig krise for landet, for de står overfor den store saken, nettopp med å forlate EU, og dette er jo den største utenrikspolitiske saken på 40 år. Så det er klart at nå er det en spenning i luften. Og i går ettermiddag så gikk Jacob Rees-Mogg ut på trappa i Westminster og satte startskuddet for det som kan bli et stort opprør mot Theresa May. Det politiske sirkuset fortsetter i London. Statsminister Theresa May lever farlig. Flere og flere tar til ordet for å kaste henne. Dear Sir Graham, I'm writing to ask for a vote of no confidence in Theresa May as Prime Minister. I'm submitting the letter because his deal, which the Prime Minister is now advocating, does not honour the spirit of our referendum, because checkers means we don't leave the European Union. We remain half in and half out of the EU. En intens krig blant de konservative pågår i kulissene. Flere og flere skal være villige til å reise mistillitsforslag. Men miljøvernminister Michael Gove går ut og støtter sin regjeringssjef. I think it's absolutely vital that we focus on getting the right deal in the future and making sure that in the areas that matter so much to the British people, we can get a good outcome. Og Gove får støtte av flere. What we're actually trying to negotiate here is a pragmatic compromise that has some of the advantages of Norway. Mrs. May's option is a good one, but also it's the only one. She's negotiated it with the European Union. They've agreed to this. The cabinet's agreed to this. We have an agreement. For at det skal reises mistillit mot May, så trengs det 48 underskrifter fra konservative parlamentsmedlemmer. Og skjer det, så vil hun bli stilt til veggs allerede mandag eller tirsdag. I want all of my colleagues in the cabinet to feel able to carry on doing the excellent job that they're doing. May kan fortsette som statsminister, selv om hun blir kastet som partileder i en mistillit. Men blir mistilliten stor, kan det likevel bli vanskelig å bli sittende i statsministerstolen. Hun har ikke tenkt å gi seg uten kamp. Ja, Øyvind, May kan altså bli sittende selv om det kommer et mistillitsforslag mot henne. Hvordan forklarer du det? Det er fordi at denne mistilliten gjelder ikke henne som statsminister, det gjelder som partileder. Men det er klart at dersom denne mistilliten skulle vise seg å bli veldig stor, så er det vanskelig å sitte i den posten som hun er i nå. Og da kan vi se at statsministeren selv også må gå av, og hennes prosjekt faller i grus. Og da er en brexit uten en avtale mye nærmere, og det betyr et kaos ved grensene. Det betyr hamstring av mat og medisiner og en uviss framtid for Storbritannia. Du følger den spente situasjonen i Storbritannia. Takk til deg så langt, Øyvind Nyborg.
Det har i dag vært full forvirring om NHOs varslede lockout av 500 sykepleiere neste uke. Ja, først sa sykepleierforbundets ledelse at medlemmene deres boykotter utestengingen på grunn av formelle feil i NHOs varsel, og nå snur NHO og utsetter lockouten. I går valgte streikende sykepleiere å dele ut løpesedler utenfor NHOs hovedkvarter. Streiken har vart i 3 uker, men i går valgte NHO å varsle lockout for 500 sykepleiere, mest sannsynlig for å tvinge fram tvungen lønnsnemnd. Men sykepleierforbundet sa i dag til sine medlemmer at de skal blåse i lockouten og møte på jobb allikevel. Det er gjort noen helt formelle feil i kravet. Man må vite hvem som skal stenges ut av arbeidsplassen hvis en lockout skal bli satt i verk. Men hvis NHO nå kommer opp med en vannliste, hva skjer da? Ja, da blir jo denne lockouten eventuelt utsatt. Og nå sent i ettermiddag gjorde NHO helomvending. Har dere gjort en tabbe? Vi har ikke gjort en tabbe. Vi er veldig overrasket over at Sykepleierforbundet i en så vanskelig situasjon som dette er, det berører svært mange mennesker, denne lockouten, velger å ha spissfindige innsigelser mot plassoppsigelsen. Nå heter det i varslet at også mellomledere er omfattet av en lockout. NHO fyrer løs mot Sykepleierforbundet. Jeg synes det er svært uheldig, og jeg har aldri opplevd maken. Det er klart, de kan ikke gjøre det. Det er en lovlig plassoppsigelse som nå kommer, eller er gitt i dag, og den gjelder fra onsdag. Tidligere fiskeriminister Per Sandberg må svare på nye spørsmål om hva han gjorde på sin siste reise til Iran. Karantenenemnda er ikke fornøyd med svarene Sandberg har gitt til nå, og har bedt ham svare på 7 nye spørsmål, skriver Aftenposten. Sandberg gikk av som fiskeriminister i august og fikk karantenetid med 6 måneders etterlønn. Den 16 år gamle gutten som er siktet for å ha drept en 16 år gammel jente på Vinstra 31. oktober blir varetektsfengslet i 2 nye uker. Han samtykket ikke til videre fengsling. Det første avhøret av gutten ble gjennomført i går av en ekspert på avhør av barn. Tidligere er det gjennomført uformelle samtaler med 16-åringen som holdes i forvaring i regi av kriminalomsorgen. 50-åringen du betaler ekstra i miljøavgift hver gang du kjøper en plastpose i matbutikken kan bli brukt til å rense havet for plastsøppel, og nå er verdens første plastryddelense plassert ut i Stillehavet, og denne uka var oppfinneren på en konferanse i Norge for å skaffe pengestøtte til dette prosjektet. Han er blant verdens yngste miljøhelter, den nederlandske oppfinneren Bojan Slat. Ideen om å fiske ut all plasten fra verdenshavene fikk han etter at han som 16-åring dykket i Hellas og fant mer plast enn fisk. Why can't we clean this up? And yeah, that question got a bit out of hand since then. Nå 8 år senere har han plassert verdens første plastryddelenser i det store søppelbeltet i Stillehavet, midtveis mellom California og Hawaii. Yeah, I mean, so this is the San Francisco Bay. So earlier this year we started the assembly of what we call System Number 1, where we rented this abandoned naval base to put this first system together. And after 6 months of construction, on September 8th, we were finally ready to take it out. På matvarekjeden Coops bærekraftkonferanse denne uken kunne han fortelle om de aller første erfaringene med den 600 meter lange flytende barrieren som fanger opp plasten som føres med havstrømmene. It's still an R&D project. It's the first system we ever deployed or anyone has ever deployed in the ocean. So we've given ourselves a year to make it work. We're collecting about 1,000 kilos every week with this first system once working. But of course, after that, we want to scale up to a whole fleet of systems that should remove around 50 jumbo jets worth of plastic every year. I løpet av 5 operative år regner han med at halvparten av plasten i verdenshavene er hentet opp. Her hjemme vurderer Coop nå om de skal bidra. Vi skal jo bidra fortsatt gjennom Handelsmiljøfond, som da samler inn nå 50 øre fra hver plastbærepose som blir solgt. Det blir ganske mye penger, og der er det muligheter for å bidra. Vi er i samtale med The Ocean Cleanup Project nå, på noen første møtenivå, men det blir veldig spennende å se hvordan det kan gå videre.
Og apropos plast, vi blir mer og mer opptatt av å pante flasker i Norge. Og for noen er det god butikk. I 2017 så pantet vi for 1,5 milliarder kroner, og i år kommer vi til å levere inn tomflasker verdt 1,8 milliarder kroner. Mens til neste år så kommer tallet trolig til å øke kraftig til 2,6 milliarder kroner, mener Infinitum, som drifter panteordningen her i landet. De har blitt mer verd, tomflaskene som leveres tilbake mot pant. Og det er det mange som har fått med seg. Jeg er bevisst på at jeg sparer på flaske, og sånn at du kan få litt tilbake. Vi plukker panteflasker utenfor skolen og panter det. Vi går alltid og plukker flasker rundt forbi her og panter det. Uansett om det er bare en eller to. Men det er fremdeles viktig, for det forurenser også. Plutselig har vi råd til en brus eller en donut eller en bolle. I år økte pantesatsene for første gang på over 30 år. Infinitum, som drifter panteordning for gjenvinnbare flasker og bokser her i landet, merker at flere panter. De som allerede har fått stor økonomisk uttelling, er Røde Kors. Når jeg har en flaske eller to, så i stedet for å gå og hive den, så putter jeg den i og så trykker jeg meg i pantelotteriet. For jeg tenker, enten går det til en god sak, og så kan du hende du vinner. Det er 80% færre som gir tomgodset til pantelotteriet etter at panten økte. Men Røde Kors har likevel tjent 11 millioner kroner mer på lotteriet i år i forhold til i fjor. Ja, nasjonalt så er jo dette en gledelig vekst på 50% i inntekt, selv om færre trykk går inn på automaten. Den økningen i panten har ført til at vi også får økt inntektene og kan gjøre mer humanitært arbeid. Vi panter rundt 88% av flasker og bokser. Allerede nå er det mye som tyder på at vi er godt over 90%, selv om en full analyse av den nye panteordningen ikke er ferdig. Det ble litt 7 kroner. Mer enn ingenting. Direktøren for Omsorgsbygg, Per Morten Johansen, hadde sin siste arbeidsdag i dag. Han måtte gå av da det ble kjent at flere av hans nære familiemedlemmer fikk jobb i etaten som han ledet. Ja, nå kan NRK også avsløre at Johansen har hatt en egen muntlig lønnsavtale i flere år. Denne har sikret ham en årslønn som er høyere enn lønna til ordføreren i Oslo. Det er allerede slått fast at direktør Per Morten Johansen i Omsorgsbygg brøt habilitetsreglene da han i 2009 ansatte sin egen forlover i etaten. Og kommunerevisjonen i Oslo har i en svært kritisk rapport konkludert med at både norsk lov og kommunens egne retningslinjer ble brutt da hans datter og svigersønn ble ansatt i forskjellige stillinger. Flere av dem ble aldri utlyst. Selv har Johansen kjempet til det siste for å beholde jobben. Skal jeg? Dette opptaket er gjort under et allmøte i Omsorgsbygg da det stormet som verst rundt Johansen. Det er tatt opp av en som var til stede. Nei, faen, jeg skal stå gjennom det. Jeg skal stå gjennom det, og så får det komme det som kommer, og så får du tåle det som å ta det som du tar det. Jeg vil si at du får ta det som en mann. Et par uker senere måtte han likevel trekke seg. Det har vært en ukultur i deler av denne etaten, eller dette selskapet, som er uakseptabelt, og som det nå må ryddes opp i. Men vi er jo veldig skuffet over at det er mulig at sånt kan skje. Omsorgsbygget i Oslo er en av landets største eiendomsforvaltere. Det kommunale foretaket med rundt 160 ansatte bygger og drifter en enorm bygningsmasse, blant annet sykehjem og eldresentre, barnehager og brannstasjoner. NRK kan i dag fortelle at Johansen gjennom flere år har hatt en muntlig spesialavtale som har gitt ham en lønn på mer enn 1,4 millioner kroner. Han tjener dermed mer enn byens ordfører. Johansen, som nå går ut i lønnet permisjon, ønsker ikke å uttale seg til NRK. Det ønsker heller ikke daværende styreleder Øyvind Kristoffersen, som sørget for at han fikk den omstridte lønnen. Men Høyre i bystyret reagerer. At det ikke foreligger skriftlig avtale på et slikt nivå, at det er virkelig ille og helt uforståelig. Hvordan da? Ja, det skal være skriftlig avtale. Det er man pliktig til å ha. Det krever jo loven. Vi skal utenriks igjen, og først til USA, der en dommer har bestemt at Trump-administrasjonen ikke kan frata en journalist akkrediteringen til Det hvite hus. CNN-journalisten Jim Acosta må få tilbake presseakkrediteringen til Det hvite hus.
Det har en dommer bestemt. I want to thank all of my colleagues in the press who supported us this week, and I want to thank the judge for the decision he made today, and let's go back to work. Thank you. Acosta ble fratatt akkrediteringen etter at han nektet å gi fra seg mikrofonen under en pressekonferanse med en opphetet diskusjon mellom ham og president Trump. Dommeren som har tatt denne beslutningen er en av Trumps utpekte. I dag ble det holdt en symbolsk begravelse for Jamal Khashoggi. Den regimekritiske saudi-arabiske journalisten ble drept inne på hjemlandets konsulat i Istanbul i oktober. Tyrkisk politi skal ha avsluttet søket etter Khashoggis levninger. De fisker etter karper. I Tsjekkia blir det mangel på denne lokale juledelikatessen i år på grunn av tørke denne sommeren. Men her, øst i landet, kan de fortsatt fiske julematen. For her har karpen overlevd på grunn av kanaler som sikrer vann til dammene. Frankrike gjennomførte sine første atomprøvesprengninger på Mururoa-atollen i 1966. Totalt ble det detonert 41 atombomber. Flere tusen mennesker fikk ettertid alvorlige helseskader, men myndighetene hevdet at sprengningene var ufarlige. Nå innrømmer president Edouard Fritsch at det var løgn. Les mer om saken på våre nettsider nrk.no. Vi skal få kulturnyheter nå, og starter med et oljemaleri som satte ny prisrekord. Dette maleriet av den britiske kunstneren David Hockney satte prisrekord da den gikk under hammeren på auksjonshuset Christie's i New York for 90,3 millioner dollar. Noe som tilsvarer om lag 765 millioner norske kroner med dagens valutakurs. Oljemaleriet fra 1972 er ifølge auksjonshuset den høyeste summen for et maleri av en kunstner som fortsatt lever. In this case, our consigner, and I can't take any credit for it, the owner of the painting, said, you know what? We're just going to sell this painting without reserve, which has truly never happened in any single word worth more than $5 million. Tidligere redaktør i Aftenposten, Harald Stanghelle, får sitt eget radioprogram på NRK etter nyttår. Stanghelle sluttet nylig i Aftenposten etter at han i 19 år hadde ulike redaktørposter i avisen. I radioprogrammet som skal gå på PM+, skal Stanghelle intervjue gjester en halvtime hver fredag. Her forbereder Nils Henrik Asheim seg til en 9 timer lang orgelmaraton i Stavanger konserthus. I morgen skal 8 internasjonale organister fremføre alle verkene til franske Olivier Messiaen minutt for minutt. Bak prosjektet står Asheim, som nylig vant Nordisk råds musikkpris. Messiaens musikk har fulgt meg alltid, og jeg synes det er en fantastisk match mellom denne tilstandsmusikken og mulighetene vi har i konserthuset til å lage og spåne i scenesette denne musikken på en helt egen måte i flere rom. Ja, det er mektig. Den varme høsten får noen litt uvanlige følger. For 3 uker siden ble den kjente Trollstigveien i Romsdal stengt for vinteren, men i dag ble den åpnet igjen. Det er bare å kaste seg ut i det. Trollstigveien er en spektakulær sykkelløype. Forholdene for utforkjøring på to hjul er til stades, selv om det er bare 2 veker att til advent. Nei, vi fikk jo ny sommer da. Så etter å ha hatt 14 dager med fin skikjøring, så ble det plutselig sommer igjen. Så akkurat nå savner jeg ikke vinteren. Spanske turister er fra seg av begeistring. Novembertemperaturer på over 18 grader er uvanlig i Midt-Norge. Vegvesenet gikk i dag til det uvanlige skrittet å gjenåpne Trollstigvegen etter vinterstenginga for 3 veker siden. We said let's give it a shot, and it was fantastic, very very nice, and different parts to it also, more snow some in some places, and it was beautiful, and we were almost alone through the whole trip, so that's also very very nice. Med Trollstigen, Trollveggen og mannen har Rauma og Romsdalen et bredt spekter av attraksjoner.
En forlenget sesong tar reiselivsnæringen imot med åpne armer. Trollstigen er på en måte vår motor i reiselivet, og at han nå åpner igjen, det er ganske spesielt. Jeg tror det er første gangen at den åpner igjen i november. Det føles ikke som november, og heller ikke at det snart er advent. Så det er helt fantastisk. Ja, men på Beitostølen er det snø, og Therese Johaug er tilbake på toppen. Ja, etter 958 dager uten startnummer på brystet, slo Therese Johaug tilbake med en suveren seier på Beitostølen i dag. Det ble en sterk opplevelse for 30-åringen og hennes nærmeste. Kom igjen, Therese! Er bra! Mor og far lå langflate. Kom igjen da, gi deg siste nå, Therese! Kom igjen! Therese Johaug er back in business, og det fikk mamma Gro til å få fram de innerste følelsene. Gratulerer med kjempeinnsats, Therese, de to årene her. Det har vært virkelig stort gjort av å klare å holde ut. Og jeg gleder meg virkelig på dine vegne i dag. Jeg blir jo rørt selv når jeg hører det de sier. Det har vært en enorm støtte for meg hele veien. Det har vært to tøffe år. 2,5 år er gått, og mange tårer er felt. Men i dag var det bare glede. Dette er et virkelig toppløp som noen av hver rundt i verden hadde fått slite med. Ja, gjett om hun klarte det. Therese Johaug var suveren og vant med nesten halvminuttet på Ingvild Flugstad Østberg i sitt comeback. 12 år etter at hun slo igjennom som langrennsløper på Beitostølen. Nei, det var nervøst før start, men når du først kom i gang, så ville jeg egentlig ikke at det skulle være ferdig. Jeg kunne gått en runde til, ja! Ja! Og det ble et følelsesladet møte med lillebror Karstein, som har vært hennes nærmeste treningspartner. Det var bra. Ja, det var jævlig bra. Her går Petter Northug ut på dagens 15 kilometer i klassisk stil. Før han er ferdig med startflata, er det nesten klart at han ikke kommer til å få en sluttplassering. Og jeg lurer på om han har litt urent trav her, noen skøytetak. Får ikke håpe at det er noe som straffer han. Det er riktig å diske meg, det mener jeg. Det føltes ut som en duathlon. 7,5 pluss 7,5. Det ble mye skøyting i det vi så på TV-bildene og det vi, egne opptak vi hadde. Så rett og slett skøyting i klassisk teknikk, så ble det en disk. Hvis han hadde klart å gå like fort innenfor regelverket, hadde Northug blitt nummer 20. Riktig nok hele 2,17 bak dagens vinner Didrik Tønseth. Men likevel greit nok etter dystre smådommer. Ja, faktisk så var det bedre enn jeg forventet. Selv om det ikke gikk fort, så vet jeg så vært fornøyd. Bedre gikk det med Håvard Lorentzen, som vant sesongåpningen i Japan. Nå vil skøyteløperen ta verdensrekorden fra Pavel Kulisjnikov. En verdenscupvinner som er stadig sulten på mer. Hva er det man går for når man har knust verdenseliten? Nå går jeg for skillingen, med noe spennende på. For etter å ha slått verdensrekordholderen på 500 meter. Og han slår Kulisjnikov! Han slår han med massevis! Ser OL-vinneren nå muligheten for å gjøre rekorden til sin egen. Det er jo selvfølgelig realistisk for å få til et sånt løp som jeg gjorde i OL. En Olympic champion. High level. Og et rekordskifte kan skje allerede denne sesongen, når verdenscupen avsluttes i høyden i Salt Lake City. Det er stedet for 5 av de 6 siste 500 meter rekordene. Og så er det opp til at de må jo lage gode forhold her i tillegg. Det er ikke, man må ha liksom litt tur med lavtrykk og god is og ha trekninger for oss videre, så vi får se. Hoppbakken i Vikersund er tilbake på verdenscupprogrammet. Styret i det internasjonale skiforbundet gir grønt lys for å gjeninsette bakken som arrangør i hoppuken Raw Air, etter at utbedringer er blitt gjort i bakken. Det er tett mellom Magnus Carlsen og Fabiano Caruana i sjakk-VM. Resten av det sjette partiet ser du på NRK 2 akkurat nå. Her på NRK 1 skal du få møte Lars Lagerbäck, som har hatt et imponerende år med det norske landslaget. Før kveldens kamp mot Slovenia står han med et historisk godt poengsnitt. De har inte skänka lite pengar så de har råd med stativ till sina mikrofoner. Han är i strålande humör.
og det med god grunn. For Norge virker uslåelig om dagen. Den her resultatraden er jo ganske uvanlig, uansett hvilket landslag du tittar på. Norge står med 7 av 8 seire i 2018. Det er det beste et norsk lag har levert noensinne i et kalenderår. Mot Slovenia i kveld kan de opprettholde det gode snittet. Det er selvfølgelig veldig sterkt, og ja, det viser at vi har vært veldig gode i år. Det er spesielt, er det ikke det? Jo, jeg tenker jo at vi har begynt å få til et lag som leverer, og det føler jeg på tide. Sjekk bare disse tallene. Kalenderåret 2018 er helt unikt i poengsnittsammenheng. Ikke rart de norske gutta strutter av selvtillit foran de avgjørende kampene. Langt ifra ferdig. Vi skal jo til et mesterskap, forhåpentligvis. Så vi må være ydmyke og jobbe steinhardt videre. Milt og vått, det er stikkord for været. Vi kan vel si det. Kysten av Vestlandet har hatt litt regn i dag. Fra Trøndelag og nordover i landet har det vært mer regn. Dette er fra Inderøy i Trondheimsfjorden. Nedbøren har avtatt litt utover dagen riktignok. Også i Finnmark, her på Båtsfjordfjellet, så er det ikke snøvær, men det er regn. Snøen den har kommet for noen dager siden. Kanskje det kommer noen snøbyger der når det blir kaldere igjen i morgen kveld. Det ligger nå i kveld et lavtrykk nordvest av Troms. Det er det som har gitt nedbøren, og det har gitt en del vind i Nord-Norge. Det kommer til å gi det i natt og først på dagen også. Ganske kraftig vind en del steder, opp i liten storm på kysten av Vest-Finnmark, og sterke vindkast i fjellet også innover land. Men det beveger seg ganske fort østover, og vinden går på nord da tidlig i morgen, og så minker den etter hvert, men det fortsetter med byger, men oppholdsvær på kvelden. Så kommer det sigende opp et høytrykk sør-øst ifra, og legger seg til over sentrale deler av landet i morgen kveld. Når det gjelder detaljer på Spitsbergen får vi litt snø av og til. Vinden øker på kvelden til en sørvestlig opp i en stiv til sterke kuling. Og som sagt en del vind da i Troms og Finnmark i natt. Nordlig stiv kuling fra tidlig i morgen, og så minker den til frisk bris på kvelden. Og bygene de gir seg også om kvelden, og det blir synkende snøgrense til en 400-500 meter i Troms, og kanskje til og med litt lavere enkelte steder i Finnmark. Og så regnbyger i Nordland, men byggene gir seg ganske tidlig på dagen i sør, og så i løpet av ettermiddagen antageligvis i de nordlige områdene. Først på dagen en nordvestlig opp i stiv kuling i Lofoten og Vesterålen. Rolig vindforhold for det meste i Trøndelag og Møre og Romsdal. Oppholdsvær også de fleste stedene, men mulighet for noen regndråper sør i Trøndelag og på Nordmøre tidlig på dagen. Videre sørover i landet oppholdsvær, litt varierende skydekke, lokal tåke enkelte plasser kan vi også få både først på dagen og sent på dagen, men mulighet for sol også noen steder, særlig litt høyereliggende områder sannsynligvis. Og videre da frem til søndagsværet, nå blir det sørvestkuling og sludderegn på Spitsbergen. I Nord-Norge stort sett oppholdsvær, vinden øker til stiv kuling på kysten nord i Finnmark om kvelden, og vi får også oppholdsvær i Sør-Norge, litt varierende skydekke, men sol en del steder, men fortsatt noen tåkeskyer hist og pist. Og når det gjelder da mandagsværet, fortsetter det med oppholdsvær i de sørlige områdene. Det begynner med oppholdsvær i Nord-Norge, men siste del av dagen så blir det vestlig og kuling, sterk kuling kanskje i nord, og det kommer regn inn mot i hvert fall ytre strøket fra Vestfjorden og nordover. Spitsbergen begynner med sludd og regn og sørvestkuling, og så dreier vinden på nordvest, og da går det over til enkelte snøbyger. I Europa, i de sørlige områdene, venter vi enkelte regnbyger i deler av Middelhavsområdet, ellers oppholdsvær i sør, og i nord så er det høytrykksværsområder med fint vær i store områder. Unntaket er kanskje deler av Russland som kan få litt nedbør. I dag på Beitostølen så vi at det var en del lokal tåke, men over tåka så var det ganske fint. Det kan være at disse tåkeskyene også stiller opp i morgen. Hun mistet sønnen sin da han begikk selvmord, til tross for at sykehuset lovet å passe på ham. Hvordan er det mulig å ta sitt eget liv på lukket avdeling? I Lørdagsrevyen møter du en mor som mener overlegene er ansvarlig for sønnens død. Jeg har aldri opplevd en sånn smerte, men samtidig har jeg heller aldri opplevd et sånt sinne. Fordi at det er en ansvarsfraskrivelse. Rasende inni meg. Det blir mer om denne saken i Lørdagsrevyen i morgen altså. Dagsrevyen fredag er slutt. Ja, vi ses igjen i Kveldsnytt klokka 23.05. Takk for nå.